Hei alle sammen, velkommen til en ny episode. I denne episoden så tenkte jeg at vi kunne snakke om de norske partiene, altså partiene i den norske politikken. De største partiene, selvfølgelig. Så i Norge så har vi et parlamentarisk system, så det norske systemet er ikke et system der du så å si bare har to store partier, og egentlig ingen andre partier uten makt. I det norske systemet så har vi ganske mange partier, men vi har spesielt to store og mange middels store til små partier. Så jeg tenkte at vi kunne snakke om de viktigste partiene. Jeg vet at dette ofte kan være litt forvirrende for folk som ikke kommer fra Norge, som ikke kjenner til det politiske systemet. Så jeg tenkte at jeg skulle forklare hvert eneste parti, og litt, bare bitte litt, hvor de står ideologisk, hvem de pleier å samarbeide med, og hva som er deres viktigste saker. Altså hva som er deres prioriteringer, hva det er som er viktig for det partiet. Så jeg tenkte at jeg kunne begynne med de to største partiene, historisk. Det er Arbeiderpartiet på venstresiden og Høyre på høyresiden. Så Arbeiderpartiet har vært det største partiet i Norge i veldig lang tid. I hele perioden etter andre verdenskrig så har Arbeiderpartiet vært det ledende partiet i Norge. Dette begynner å endre seg nå, men Arbeiderpartiet representerer fortsatt det største partiet på venstresiden i norsk politikk. Og i Norge i dag, i 2024, så er det Arbeiderpartiet som er i regjering og som har statsminister. Og statsministeren, Jonas Gahr Støre, som er lederen for Arbeiderpartiet, det er han som er statsminister i Norge. Og statsministeren er altså det viktigste politiske posisjonen i Norge. Det er posisjonen i Norge som gir deg mest makt. Statsministeren i Norge har mest makt i Norge. Og det er altså nå Jonas Gahr Støre med Arbeiderpartiet som er dette. Og Arbeiderpartiet er et såpass stort parti at de har veldig mange prioriteringer, men de pleier å gå mot venstresiden. Så de er opptatt for eksempel av sosial likhet, støtteordninger for de som sliter, men de er også et parti for næring, store næringer, olje for eksempel. Så kan vi ta det andre store partiet i Norge, Høyre. Høyre er det største borgerlige partiet, det største blå partiet, altså det største partiet på høyresiden. Høyre ligner veldig mye på Arbeiderpartiet. Arbeiderpartiet og Høyre er veldig like på veldig mange punkt, men Høyre retter seg mot de borgerlige, så de har litt andre prioriteringer. Høyre hadde regjering og statsministerposten før Arbeiderpartiet vant sist valg i 2021. Og da var det Erna Solberg, Høyres leder, som fortsatt er Høyres leder, som var statsminister. Og det skal være nytt valg i Norge, nytt stortingsvalg neste år i 2025, og da kan det være at vi får en ny regjering. Ok, så det var de to største partiene. Nå tenkte jeg at jeg kunne begynne å gå fra venstresiden og bortover for å ha en grei gjennomgang av partiene. Så jeg begynner med det partiet som ligger lengst til venstre i norsk politikk, som er partiet Rødt. Så Rødt har vokst ganske mye i det siste, og har kommet inn på Stortinget. Det er ganske nytt. De har ikke vært på Stortinget så veldig lenge. Og det er
et sosialistisk parti. De snakker fortsatt om marxisme i sitt partiprogram, men det ikke et kommunistisk parti. Så de går bort fra mye av dette her revolusjonære, typisk marxistisk-leninistiske snakket. Det ikke et kommunistisk parti, det et sosialistisk parti. Og de for demokratiet. De ønsker ikke en voldelig revolusjon, men de ønsker å endre veldig mye med det norske samfunnet. De veldig kritiske til kapitalismen, de veldig kritiske til NATO og USA, og de vil ha høyere skatter i Norge for å gi mer støtte til de gruppene i Norge som sliter mest, de fattigste. Ok, så det var rødt. Så går vi litt mot høyre, men fortsatt et veldig venstreparti. Det Sosialistisk Venstreparti. Det ble opprettet fra, vi kan si, en litt mer venstrevridd faksjon i Arbeiderpartiet, som skapte Sosialistisk Venstreparti. Så Sosialistisk Venstreparti et parti som enda tydeligere i sin sosiale politikk, altså sin politikk for å hjelpe de som trenger det, de fattigere lagene i samfunnet. De vil ha mer støtteordninger for dem, ha mer fokus på dem, men samtidig ikke så kritiske til kapitalismen som Rødt, og heller ikke, de snakker ikke noe om marxisme. Så det et parti som godt på venstresiden, men ganske langt unna Rødt. De ikke like langt til venstre som partiet Rødt. Så får vi Arbeiderpartiet, som på en måte det siste venstrepartiet, og det største venstrepartiet, som ganske mot egentlig midten, men kaller seg fortsatt et venstreparti. Så har vi Senterpartiet, som det første sentrumspartiet vi skal snakke om. Senterpartiet var før Bondepartiet. Det et parti som har mye politikk for distriktene, for bygdene rundt omkring i Norge, og de veldig kritiske til sentralisering. De vil ikke at alt skal være i Oslo, de veldig kritiske til Oslo og byer. De vil at vi skal kunne holde gode tilbud i bygdene rundt omkring i Norge. De vil ha mer støtteordninger til små kommuner. Og dette veldig viktig for Senterpartiet, at vi kan bo i hele Norge, og ta i bruk hele Norge, og ikke bare i byene. Og Senterpartiet i dag i regjering sammen med Arbeiderpartiet. Og så skal vi ta et nytt sentrumsparti, som Miljøpartiet De Grønne, som et veldig nytt parti. Det et miljøparti. Deres viktigste sak miljøkampen, det grønne skiftet, økologisk matproduksjon, men spesielt da å kutte klimagasser, og de spesielt kritiske til gass og oljeutvinningen i Norge. Og de støtter dagens regjering. Så vi har to partier i regjering, det Arbeiderpartiet og Sentrumspartiet, og så har vi tre støttepartier, altså de sier at de vil støtte denne regjeringen som i dag, og det Rødt, som lengst på venstresiden, Sosialistisk Venstreparti, og de to sentrumspartiene, Senterpartiet og Miljøpartiet De Grønne. Ok, og så kan vi gå over til de partiene som på høyresiden. Og da tenkte jeg at vi kunne gjøre det samme. Nå begynte vi lengst på venstresiden, så nå tenkte jeg at vi kunne begynne lengst på høyresiden. Og det partiet som lengst mot høyre, av de litt større partiene, det Fremskrittspartiet. Så Fremskrittspartiet
det blir av og til kalt et høyrepopulistisk parti, men vi bør ikke tenke på Fremskrittspartiet som mange av de andre de europeiske litt mer, skal vi si, radikale partiene. Fremskrittspartiet tydelige, men de ikke radikale. De innvandringsskeptiske, men vi bør ikke si at Fremskrittspartiet rasistiske. Det ikke et rasistisk parti, det et innvandringsskeptisk parti. Så FrP, en av deres viktigste saker innvandring. De var veldig kritiske til den norske innvandringen i 2015, da mange syrere, men også mange andre grupper, kom til Norge, da innvandringen økte veldig i Norge. Så Fremskrittspartiet et innvandringskritisk parti. De også for mye liberalisering, altså de vil ha større individuelle friheter. De vil ikke at staten skal komme og si, nei, du kan ikke gjøre slik, du kan ikke gjøre slik. De skeptiske til mye statlig innblanding. Så de vil at individer, personer, folk skal kunne bestemme i sine egne liv. Og de vil også kutte på enkelte statsordninger. Og de kritiske til altså noe pengebruk som blir gjort av staten. De ikke kritiske til all pengebruk som blir gjort av staten, men de kritiske til noe. Men på noen steder så Fremskrittspartiet også ganske venstrelent. For eksempel eldreomsorg, som veldig viktig for Fremskrittspartiet. Så de vil fortsette med eldreomsorgen, og kanskje til og med øke eldreomsorgen. Så her ser vi at de også har politikk som mer lignende som den som venstresiden har. Ok, det neste partiet på høyresiden, det partiet Høyre. Det største partiet på Høyre, og som sannsynligvis blir det største partiet i neste stortingsvalg. Ja, som vi snakket litt om tidligere. Ok, så går vi til Venstre, partiet Venstre, som forvirrende nok på høyresiden. Det faktisk det eldste partiet i Norge. Vi kan kalle det et liberalistisk parti i den forstand at de for globalisering, de for EU, de for mange av disse her verdiene som vi ser blant mange liberale økonomisk, liberale verdimessig, men spesielt næring. Så de veldig for liberalisert nærings- og globalisering. Så det kjennetegner Venstre. Og så det siste partiet vi skal snakke om KrF, Kristelig Folkeparti, som det eneste partiet med en religiøs tilknytning i Norge. Kristent parti. Det som kjennetegner KrF, Kristelig Folkeparti, sine kristne verdier. Så de veldig tydelige på at de bygger sin politikk på kristne verdier. Og de snakker ofte om verdier, og veldig opptatt for eksempel av familie. Familieverdier, at de vil støtte familien. Og da mener de kjernefamilien, den klassiske familien med mor og far og barn. Så de for eksempel veldig for barnehager og slike ting. Mens vi kan si at de verdikonservative. Og de veldig skeptiske til abort. Ikke nødvendigvis imot abort, men de skeptiske til abort. Så det var litt kort om hvert parti. Så jeg tenkte å avslutte episoden med å gå igjennom alle partiene igjen, fra venstre
og helt til høyre. Så vi begynner med partiet lengst til venstre, Rødt. Så har vi Sosialistisk Venstreparti, Arbeiderpartiet, Senterpartiet, Miljøpartiet De Grønne, Kristelig Folkeparti, Venstre, Høyre og Fremskrittspartiet. Så det altså de viktigste partiene, og bitte litt om hva de står for. Ok, ha det bra.